Da jeg kommer jo til Lidl Fishhook Rapids. Jeg får prøve å komme meg ned av den rota nede på der, og så ser jeg hvordan det ser ut derifra. Nå er jeg fornøyd med meg selv. Da har jeg padlet gjennom Little Fishhook Rapids, og så det her er Big Fishhook Rapids. På en jaktrunde her. Det helt dødt, altså. Det har gått et godt stykke nå. Det bra jeg har mat. Nok. Men jeg skulle absolutt hatt noe kjøtt etter hvert, altså. Det er litt skiftende vær i dag. Kom igjen, 4-5 regnskurer og alt. Nå var det et eller annet utenfor teltet. Vet du faen om det var, men... Her er det folk! Må gå! Masse folk her! Oi, oi, oi. Det var ikke akkurat det jeg hadde håpet å høre nå. Jeg hørte noe snøfting. Det kan jo være bjørn, men... Også skritt. Hva faen om jeg klokka her, jeg? Ser du når jeg bare tre, vet du? Er ikke noe jævla fristen å stå opp og begynne å fyre bål, jeg? Ja. Nei, jeg tror jeg bare kuler den her litt, det, og... Ser du det? Hører du meg? Gjør du det, så får jeg vurdere noe annet. Ja, det gjør jeg. Godnatt. Han måtte jo ut. Da har jeg fyrt opp et bål, da. Vet du faen hva det er, ass. Det er et eller annet som driver og går. Helvete. Det er iskaldt da, vet du. Faen, det er ikke særlig høy i hatten her, altså, når ting begynner å lye av seg ut av teltet på natta. Det er sikkert. Det er folk her! Må gå! Her bak, med krakkelig sten. Sånn her er jeg her. Hva er det? Midt på natta flyger rundt her. Skal jeg oppe bjønn? Ja, det er folk. Uslå litt nå der. Ja, ja. Nei, Gud vet. Det er umulig å si hva det er for noe. Det kan være
bjørn, ulv, caribou. Nå får en støkk, ass. Ikke særlig høy i hatten når han kikker ut utover teltet da. Nei, vi får bare drøye den litt ute her og høre om vi hører noe mer. Og så kryper vi i lina til etter hvert, hvis vi ikke hører noe. Da er jeg ute på elva. Akkurat kruset gjennom... Big Fishhook Rapids. Enden på viset i natt da, var at jeg gikk inn at det la meg. Da sov vi som en sten til klokka 9. Da sto sola på teltduken. Der ser det sånn ut. Lite dyr å se langs elva. Men jeg kan vel kanskje ha noe med at jeg padler alene denne gangen her. Og det får ikke ført med på bredden hele tiden. Dyr er der, dem, vet du. Gjelder bare å se dem. Det er klart de kan liksom gå 1 meter inn på land. Men i krattet så har jeg ikke sjans på å se dem, vet du. Da kommer jeg til utløpet av Tay River. Litt elv som renner inn i Pelly. Tenkte jeg skulle prøve å fiske litt her da. Det er litt grann klarere vatten her så. Tenkte jeg vi skulle ha litt villmarkskjøkken her. I dag blir det potetmos. En liten smørklump må vi ha. Litt salt. En buljongterning. Så blir det med jerky, tørka kjøtt. Jeg har vært nøye og spart på jerkyen, så jeg har hatt det bra med det, altså. Nei, men da smeller vi i gang, vet du. Da tror jeg det koker, ja. Sånn. Prøve å ikke søle noe særlig potetmos på bakken. Der. Og så smeller vi opp i litt sånn tørka kjøtt. Der. Det er snadder, vet du. Det var ikke gærlig at det er her heller, altså. Tror det blir sånn på lørdagskvelda fremover når det kommer at. Og studerer elvebeskrivelsen for i morgen. Ganske diger. Nå står jeg forresten ved utløpet av Earn River. Det er skikkelig diger, altså.
Satte seg oppå der nå. Ja, ørn river, ja. Du ser, det blir noe padling oppover her, altså. Den var jo bittelite nå, da. Det er rart. I dag er det høytid. Tre snikkerser. Det blir godt, det. Det regnet og veldig grått i hele dag. Det er litt småkjølig. Det er lunsj, det. Da begynner vi å prate. Det er bra med noen sånne regnværsdager også. Sett mer pris på sola, nå ser du den av. Det er ute blir for mange. Til lange tida. Nå ser det sånn ut inni. Myggnetting bak, myggnetting foran. Der sitter en kyllingen. Ganske bra kamuflert.